Vi gleder oss veldig, og hvem av gutta det som tar denne siste plassen som ledig inn til Østersund? Det skal vi få svaret på, men vi starter med noen yngre løpere først. Start nummer en her, det Meis Odam fra Estland, men de har et samarbeid med U23-laget til Norge, så det var vel sånn at Estland hadde vært i Norge og Norge I Estland. Det stemmer det. Det jo et samarbeid som satt I gang med av IBU for å få opp litt svakere nasjoner, og da har det estiske juniorlaget vært på samling I Norge, og så har det norske juniorlandslaget vært I samling I Estland, hvor det junior-VM I år da. Og der vi I gang. Sprinten på Sjusjøen, det 3,3 kilometer løype som skal gås tre ganger. Det skal skytes liggende, stående. Det strafferunder ved eventuelle bom. Og så det den med best tid som stikker av med seieren. Og vi har vært inne på denne suverene Johannes Thingnes Bø. Han skal vi komme mer tilbake til senere. For veldig tidlig ut så skal du gå, Isak Frey. Hva din plan? Nei, det blir gøy å komme I gang med sesongen, og håper å få gått et godt løp. Hva slags svar har du fått fram til nå? Nei, jeg har trent bra hele år, og egentlig alt har vært bra, så det blir gøy det her. Litt utfordrende forhold. Hva skal til for at du fornøyd? Nei, jeg har håpet å skyte 9-10-treff og gå fort, så får se hvordan det går. Kan fortsatt gå det? Ja, det går fint det. Han jo et stort talent. Det like stort talent som det Johannes Thingnes Bø var, Ola? Ja, det vanskelig å se. Johannes Thingnes Bø en helt unik løpe blitt, men Isak Leknes Frey en sånn komplett talent, altså veldig god fysisk, sterk løypag, også sterk skytemessig, og ikke minst også veldig god mentalt. Så her, dette en løper som jeg har kjempetru på. Vi gleder oss til å se hvordan dette går, og jeg skulle bare til å si at Johannes Thingnes Bø har jo vært suveren I verdenscupen I mange, mange år nå, har så mange seier og pallplasser, men akkurat her på Sjusjøen så har han bare klart å vinne to ganger. Hvorfor det sånn, Synnøve? Nei, Johannes har en egen kvalitet å skrute når det virkelig gjelder. Så første åpningsrennet I fjor så vant han faktisk ikke, da var det broren Tarjei Bø som tok seieren, men det skal sies at Johannes har vært I bedre form tidlig på året, både I fjor og virket til å være det I år også, så jeg skal ikke avskrive det I dag altså. Her kommer Isak Leknes Frey, han har bronse fra junior-VM I mars da på normalen. Og han går ut her. Har det blitt mer snø eller mindre enn da jentene gikk sin sprint? Virker som det ganske stabilt snøvær og ganske like forhold, vil jeg si, som da vi så damene gikk tidligere. Og ser jo her Isak trøkket til I den teknikken som kalles dobbeldans opp hele den første bakken. Så det var bra trøkk ut fra start I hvert fall. Hektisk rett før start. Skal settes på tidtagebånd. Skia forhåpentligvis godkjent I fluortestmaskinen. Og så det bare å komme seg til start. Så det igjen artig å se I løpet hvor nærme de juniorene de aller aller beste. Får jo virkelig prøvd seg mot verdenseliten I denne her. Her har vi Sivert Silsand Gerhardsen fra Tromsø skiskyttelag. Hans første åpning på Sjusjøen. Husker du din første? Jeg husker veldig godt min første. Det ble nok mange bom og høye skuldre. Og jeg tror ikke det var noe å skrive hjem om, men Sivert jo en veldig, veldig lovende utøver. Og jeg tok jo medalje I alle distanser I ungdoms-VM I fjor, så på satse på at han får en litt bedre opplevelse. Jeg jo debutant på sesongåpning jeg også, så vi får håpe at summa summarum blir en god helg og mest treff. Disse gutta som juniorer født I 2002 eller senere. Det jo klasse da I junior til 22 år. Her har vi Andreas Aas, Birkenes IL. Går også på dette U23-laget, som vi da ikke kan kalle et rent juniorlag. Men han går I hvert fall ut her tidlig. 2003-modell, han brakk jo foten denne sesongen her, men det skal vel være gode rapporter likevel?
Ja, han var uheldig I starten av sesongen og fikk jo tidlig oppkjøring ødelagt, men har kommet seg I gang med trening igjen, men jeg har jo rapportert om at en av de juniorene som trenger noen år til på seg for å bygge kapasitet og få trent godt. Nevland gjør de siste forberedelsene. Ja, meget spennende Herman. Litt sykdomsplage etter blink I år, da, men spennende å se hva han kan prestere her nå. Endre Blikra, det ryktes at du har gått veldig fort I Sverige. Kan du bekrefte de ryktene? Det ryktes at svenskene har gått sakte. Hva tror du nå? Jeg tror det kan bli utfordrende skyddsforhold, så det gjelder å treffe blink. Ja, det var vel ryktene sa at han hadde slått Sebbe eller Samuelsson da, på det svenske landslaget med 18 sekunder I et testløp. Hvordan var det så? Ja, det stemmer. I langrennsmessig, ja. Han hadde jo 5 strafferunder, så han nevnte jo det med skjøtting også, men I langrennsmessig var det jo kjempe, og han har trent kanonbra I rapporten jeg har fått på han. Og her står han klar. Trondheims skiskyttere. Fysisk enorm. Har da litt trøbbel på stampla, så det vel ikke noe fordel under sånne forhold, Synnøve? Nei, I dag så det en fordel å være en god skytter og ha det vi kaller plan B, at du kan ta ned farta litt og kontrollere inn skudda, og det så vi jo på damerennet at de virkelig, virkelig gode skytterne får jo fremdeles til å unngå de store smellene på stamplass, så I dag tror jeg det viktig med gode skytteprestasjoner. Siste U23 løper her fra det laget Martin Nevland. Vi var inne på det. Han spesielt god stående skytter, har faktisk svakheten på liggende. Mens vi skal ut på 1,8 kilometer, hvor Isak Frei Leknes skal ta en ganske solid ledelse ute. Der går inn 16,7 sekunder foran Bukker. Johansen. Går fint forbi den passeringen her, Isak. Og du ser jo at det litt forskjell på dame- og herreløpere, og herren klarer å holde den dobbeltlandsteknikken helt over bakketoppen der. Og Isak gikk veldig bra der, synes jeg. Vi har jo vært inne på den store, store favoritten, Johannes Tingnes Bø. Skal du tippe en pall I dag? Hvem blir det? Jeg tør ikke noe annet enn å tippe Johannes Tingnes Bø. Så synes jeg jo Smørdal-Botten virker veldig interessant og spennende å se om han klarer å stå imot presset etter at han leverte et skikkelig testløp på tirsdag. Så de to I hvert fall mine. Nå har vi en til på pallen da. Ja. Da får vi satte på Vebjørn Sørum da. Ok, Ola, hva tror du? Nei, jeg tror Johannes Tingnes Bø, jeg tror jeg blir hard å slå I dag. Så har jeg jo trykk på Tarje Bø I dag, og da skal jeg ta Endre Strømsø med da. Ja, og han sa jo at han gikk inn med helt andre og lavere skuldre inn til denne helgen enn det var I fjor. Da var det bare noen sekunder unna egentlig. Han kjempet med Dale om den siste plassen til verdenscupen. Det ble ikke verdenscup, og han gjorde det så godt I bucupen før han da fikk sjansen til VM, men det har jo så mye å si om du kommer inn der til World Cup fra starten eller ikke. Ja, for Endre så var det jo helt avgjørende. Han leverte utrolig prestasjoner I bucupen, som det nivået rett under verdenscupen, men fikk ikke sjansen I verdenscupen før VM, så det rennet her veldig, veldig viktig for de neste fleste guttene. Andreas Aas har muligheten her til å ta teten ut på 1,8 kilometer, men det vel akkurat for langt opp til streken. Passerer der. Men dette var en bra åpning av Andreas Aas. Ja, du sier det, Ola. Ja, det overrasker litt at han såpass tett på Isak Leknes Frei her. Altså. Det solid åpning. Ja, Sivert Bjørndalen, du rakk så vidt start her. Ja, det var så vidt det. Du må snart komme til start, ja, nå. Du klar nå? Nå jeg så klar som jeg kan bli. Sønn av Dag Bjørndalen har onkel Ole Einar, og så vant han eldste juniorklassen I sommer på NM på Øvre Bø. Så får vi se hva han kan få til. Det to Bjørndalen med her I dag. Alltid artig å se overgangen fra rulleski til snø og vanlige ski. Det jo en liten forskjell I teknikk, og ofte de som presterer veldig bra på rulleski trenger ikke nødvendigvis å være de samme som
som får det til ut på ski. Hvorfor det sånn? Litt forskjellig teknikk ofte, og så det nok også en forskjell på hvor mye god formen i løpet av sommeren. Så ser vi jo Endre Blikra der, han som var i Sverige og slå til der. Bør vel kunne ha sjansen til å ta ledelsen her da? Tida jo bra. Har 8 sekunder på seg. Tiden til Frey, den tar han med 1,9 sekunder. Tenker du om åpningen, Ola? Ja, det en absolutt grei åpning. Så, nei, det blir spennende å se hva han kan få til to løpet. Jeg jo også veldig sterk på slutt av løpet av rapporten jeg har fått, da. Står du på de rapportene du får? Ja, jeg står på andre, så det, ja. Start nummer 21 ut her i Ole Tafjord Sukre. Ivrig IL og Team Fosenjard. Nå skal vel Isak være på vei inn mot skytte. Ja, her ser vi en i bildet. Ja, kommer inn her under... Ja, det litt av vind fra venstre, som det Gunnar burde hele tiden. Kommer det litt av mer, faktisk. Viktig serie. Ser han skruer litt der. Kikker opp. Skruer. Så. Begynner bra. Føg. Litt i. Kontre føgere. Og låtreff. Ah, herlig! Flott start på Isak Leknes Frey. Setter standarden fra start her. Virker å ha god fart på skia og treffer 5 blinker her på liggende og kan gå rett ut på 9.06.3. Veldig fin, flott gjennomført serie og har en fin og effektiv drill. Leksene kjapt uten at det er stresset og anstrengt. Så veldig god gjennomføring av Isak der. Sivert Silsan Gerhardsen på vei inn. Hva har du å si om inngangen der? Vi får vel den straks. Litt halv minutt bak Isak på vei inn til skyting her. Og det tyder på at Isak Frey har gått fort. Også året yngre enn Frey. Hvor mye skjer på et år som juniorløper? Det veldig, veldig forskjellig fra løper til løper hvor langt du har kommet som skiskytter. Så plutselig så kan de ta veldige steg som junior, og så kan du ha ingen framgang neste år. Så det skjer litt lykken opp i den ånderen der. Sivert, du starter med kant. Du starter med kantreff høy. Han skyder raskt, og det stille og fine farer. Og kantreff høy heldig. Ja, flott serie. Ja, litt kant inn, men det tar vi med oss. 5 treff også der. Skal være godt bak Frey, men allikevel god start. Ja, så kjempegod samling. Så ser vi Andreas Aas. Har en veldig fin inngang der. Bare 9 sekunder bak Isak Frey. Ja, bare 10 av veien her. Får ganske fine forhold nå. Det litt trekkbare nå fra venstre. Takk for treff venstre. Treff venstre. Venstre treff. Bom venstre. Og treff venstre. En runde da. Må da gå 150 ekstra meter i strafferunden. Så kommer Endre Blikra inn. Spørsmålet om han har klart å øke. Hva får han Frey ute på 1,8? Og er nå så vidt bak. 1,2 bak Frey inn til skyting. Det blir jo spennende å se hva han får til på skytebanen her, om det er noe økning fra testløpet i Sverige. Vi får håpe det for hans del. Jeg er bort på skive 15, han skjøtt da. Ja, det er ganske greie vindforhold. Kjenner litt mer vind akkurat imot akkurat nå.
Bra. Treff høyre. Bom langt opp høyre. Og hårfin bom høyre. Og kantreff høyre. To runder. Ja, det vel en for mye. Vi får jo se hvordan forholdene utvikler seg og alt, men det jo en stående serien også. Det vel kanskje ikke der han har styrken sin. Nei, altså, det stemmer vel det. Men og da det ganske fine forhold. Så har vi Nevland inne. Ja, han har bra forhold her. Utfordringen. Han har vel styrken sin på stående, har han ikke det da? Jo, utfordringen på liggende skjøttingen. Han begynner å ha midt i her. Og så har han skyttet bra her. Hvis du redder to ganger ekstra nå, treffer. Ja, bra. Ja, og dette hans svakhet, så dette kan bli veldig bra det for Martin Nevland, som ble gullvinner i jaktstarten sist vinter i junior-VM. Da var det trippel norsk. Det jo en kar her som går med spenninger utenpå kroppen i dag, sjefen for rekrutlandslaget, liksom det nest høyeste nivået på det norske landslaget. Hvorfor du så spent i dag, Anders? Nei, det beskriver du egentlig ganske bra, da. Vi nest best i utgangspunktet. Da har vi litt lyst til å slå opp og frem og klå de elitegutta som står ved siden av oss her. Og det jo en plass egentlig som ledig når det kommer til verdenscupen i Østersund. Hva viktig er den plassen for de seks du har på laget ditt? Nei, det betyr kjempemasse. Og så tror vi at vi kommer til å få flere muligheter, men man har lyst til å gå flest mulig renn der det skjer, mot det beste. Så å være der fra start er kjempeviktig. Hva grunnen til at en fra laget ikke kommer til å få det til i dag? Da? Det fordi vi trener vanvittig mye, og vi trener vanvittig bra. Og kreative karer som liker å sette sitt preg på ting. Hvem anser du som den største favoritten fra ditt lag? Ja, det egentlig helt umulig å svare på. Det kommer til å ta feil mest sannsynlig uansett, så jeg går for de tre eldste botten, Sørum og Endre. Lykke til. Takk skal du ha. Her må vi kjapt ta tak i dette med kreativitet, Synøve, for de trener litt annerledes, for eksempel, enn elite gutta. De har lagt om litt annet treninger på rekrutlandslaget, og kjører jo det som en kaller for dobbelt terskeløkt. Det betyr at du har to harøkter på en dag, så det litt sånn nye tendenser innenfor skiskyttetrening. Det blir interessant å se om de får ut potensialet her. De kommer litt senere på startlista. Nå har vi ligget lenge på Patrick Braunhofer fra Italia som kommer inn her, men inngangen 28,6 sekunder bak Frey som fortsatt leder etter første ligg foran Nevland, Gerhardsen, Vinsvoll og Aas som topp 5 foreløpig. Litt mer vind her nå. Ja, nå dreier faktisk litt, og kommer litt mer imot. Skrur igjen. Ja, skrudde litt til venstre først der, og så skrudde tilbake igjen. Så bra gang her, ser vi. Oi. Det var en skikkelig natt i høyre der. Du skulle ikke sagt det, Ola. Nei. Vi var innom napp i stad. Kan du ta en runde til for ny serie? Ja, altså når du skal gjøre et perfekt avtrekk, skal du prøve å øke trykket igjen på avtrekken. Så presse gjennom, og så se kulene i blinken. Hvis du napper da, bare tar du litt ritt og trepunkt, og så bare rapper du selv, og da kommer den ofte ned høyre på liggende skjøtting, blant annet. Bjørndalen i gang her. Ja. Og langt høyre der. Får to runder. Ser jo at han justerer seg litt under skytingen der, og det kan ofte være en sånn ting når det snør litt, at det blir litt glatt på matta, at hvis du ikke legger den ned godt, så blir du litt ustabil. Det skal du egentlig ha gjort nok, hvis du treffer når du legger den ned på matta, altså. Se såpass på matta, så du treffer de beste plassene. Og det vel kostere der ute, men snør det såpass tett at det rekker å legge seg imellom? Nei, ikke så mye, men det var ute og koster litt innimellom, men det kommer bare noen snykønn her innimellom nå. Det fine farer.
Eilef Smidesang i bildet fra Vingrom IL og team Kari Dalen skiskytting. Og vi venter på Isak Frey Leknes inn til stående start. Ja. Tror jeg. Han har passert inn her, så kommer vel der I svingen, gjør han ikke det? Jo da, kjør inn nå. Viktig serie, hadde jo feilfri liggende. Nå det stående. Med 10 treff her, så blir dette uansett et godt resultat I dag. Ja, det veldig artig å se hvor høyt opp Isak Frey kan hevde seg opp nå blant senere. Kom igjen. Få litt vind her akkurat nå, kom det litt mer vind. Roper hardt her nå. Får jeg en høy treff på andre da. Og bunne I høyre. Treff høyre. Nei, to runder. Nei, ja, 8 treffer likevel. Det jo ikke helt krise, men vi får se hva dette holder til. Vi skal ned til Hanne. Ny situasjon her, der utøverne står her nede og venter på å få skia sine. Nummer 32 hadde ikke ski I tide. Nå har han akkurat fått ski, og han starter da litt for sent. Jeg tipper at han såpass sent ute nå, at han rett og slett ikke rekker å prate med oss. Men da vet dere I hvert fall hvorfor 32 nå kommer midt inne I 40-tallet. Ja, da tipper jeg at klokka mi tuller seg til igjen, så må jeg bare legge bort den. Men sånn får det bare være når det blir noen justeringer på startlista, men det må jo være en superstressende situasjon. Ja, jeg rekner jo med at han får fratak fra den tida etter hvert, men som du sier, du blir jo litt skiplet av når sånne ting skjer. Ja, men feilene han gjør selv, det ikke det? Hvis ikke han har satt frem de skia sine. Men det hvem som feil, det tykker jeg ikke nå da, men det får vi sjekke etterpå. Frey vel på vei ut til passering etter den andre skytingen. Han tar ledelsen 43 sekunder foran Vinsvoll med en runde mer. Her vi på første skyting med Jonas Johansen Grøsland. Ja, så har vi også Jonas inne da. Så har hun en bedre inngang, som vi ser I bildet. Italia. Flere som må skru her. Ja, det blaffer litt mer. Vind kommer mer rett imot og svinger faktisk litt fra høyre faktisk også. Så det litt alle endret vindretningen her. Ja, og de skrur mye underveis I seriene. Ja, serien til Bjørnas var slett ikke god. Det var bom opp høyre og opp venstre. Så, det var en del dårlig avtrekk også. De første av de, skal vi si, ordentlig store kanonene kommer på 70- og 80-tall når det kommer til startnummer. Men vi har jo latt oss imponere av noen av disse U23-løperne allerede. Og ja, jeg kan ta inn her nå. Sivert Sinsak Gerhardsen skjøter meget rask og god stående serie fullt hus her. Ja. Går ikke riktig fort nok, men det I hvert fall en flott serie han gjennomførte. Han var 1,28 bak inn og kan gå rett ut da. Ja. Det vi Følger ser. Med her. Andreas også gjør seg klar her da. Og så har han et stykke bak inn, men har muligheten. Gerhardsen ut 37,3 sekunder bak. Og så vil ikke Åsien holde opp I bom I høyre. Og en bom venstre, to runder. Ja, Frey leder fortsatt. Nå foran Gerhardsen med 37,3 sekunder, så følger Vinsvoll. Odam, Bukker, Johannesen og Bakke, det de seks som har passert ut etter andre skyting. Og nå skal vi snart ha Nevland inn. Og Blikra. Men Nevland har god tid. Nevland har veldig god tid. 11 sekunder bak Isak Frey. Og Isak Frey fikk jo som kjent 2 strafferunder her. Så Nevland har god mulighet på ledertida her. Blikra også hvis han klarer å fylle. Men det vel det som problemet hans. Da vi spent på Nevland. Det jo normalt en veldig, veldig god stående skytter Martin Nevland. Ja, fine farger akkurat nå. Da det ganske rolig. Bunner jo bra. Blikra bommer.
Hopper opp litt Leveland, ser vi. Får en bom der da. Ja, en runde. Tre nede på Blikra også. Ta den siste da. Ja, jeg synes det bra. Jeg har Blikra spent på tidene ut her. Jeg synes også det var en grei serie av Martin Nevland. Hadde god kontroll på den fire han traff, og så ut som han fikk litt stor bevegelse i børsa på det ene skuddet som han bommet. Ja, og med en grobom opp venstre. Mirkulas Karlik fra Tjekkia på vei inn. Nevland i strafferunden. Ser tiden går der. 20 sekunder på å ta tida nå, men bør kunne gå. Skal overta teten ut her med 10,7 sekunder og Blikra har gått ut på tredjeplass. 31,6 bak, og han vet vi et fysisk monster på en siste runde. Går jo fort Blikra, men det gjør Nevland også. Det skilte bare 7 sekunder mellom dem på forrige runde. Har lik i gang her da. Yeah. Så også 35 Kert var kommet inn. Det kanskje hakket mer interessant. I hvert fall 0-8-1 er det. I hvert fall bedre prestasjoner. Første tjekkeren for en runde. Hva med Kert Marola? Ja, han begynner der med tre første. På midt i. Kan ta ledelsen. Det rast her, og veldig bra. Men det bare 5 sekunder han har på det, så det går nok ikke, men kommer til å være med helt der oppe. Mikael Kertsmar fra Tjekkia. Feilfri på liggende skyting. Og går ut bak Frey. Hvor mange sekunder blir det? 9,3. Fredrik Arne Grust, startet med 37, representerer Fossum IF og team 1,5. Her en grei inngang her, 14 sekunder bak Syrke. Men begynner med bom. Og to. Ja da. Det var to bom høyre og en bom venstre. Det var rett og slett en dårlig serie. Hvor mye får man med seg selv av treffbildet når man skyter? Det får du egentlig ikke med. Du må bare... Det handler om å gjøre god avtrekk. Hvis du gjør det, så får du som regel veldig mange treff. Og du kan jo si at du drar ut høyre, for eksempel, og får bom høyre. Det kan du jo si helt riktig. Det. På stående er det jo egentlig å se de bomma, for de bomma ser du veldig greit. Start nummer 21 her. Ole Tafjord Sukre skal vi nå se litt opp for på vei inn til sin stående serie. Surke, hvis jeg sa Sukre, Surke. Her kommer også et plass av privatlagene da, som er... Så de 19 privatlagene som i Norges skiforbund og sport utrolig viktig for rekrutteringen og satsingen til alle disse yngre løpere. Team Fosen-Jard. Jobbes veldig bra på de ulike teamene og har ofte fellestreninger her på Lillehammer, Team Fosen-Jard. Har bare tid av veien her, men med en feilfri serie så... Vil det vel ikke være så langt bak Nevland som leder ut? Har bommet allerede, og to ganger også. Ja, bommet for mye, ser vi, så det blir vanskelig. Veldig grov bommet, langt under på et par av bommet her. Fire runder der, da var det jo dragt, dessverre. Ser jo det på stående, særlig at det noen som blir litt tatt av forholdet, tror jeg, og får store konsekvenser.
Vi skal ha Isak Leknes Frei inn mot mål. Han ser ut til å bli slått av Nevland der ute av lagkameraten. Han leder I hvert fall med en 14-15 sekunder på tidspunkt, men det har vært et godt løp. Det ble to bom på stående, men allikevel for 2003 stortalentet, som god på det meste, så dette en vi kan glede oss over I mange år fremover. Og så får vi se om det blir en tur til IBU Cup eller noe da, etter denne åpningshelgen her I mål der. Og han står øverst på lista på 27.41,7. Så har du Christian Mentoni Klausen fra Possum Elite, et annet privatlag. Og junior ennå, Christian. Ja, bra inngang det opp på han. Ser vi han skrur litt til venstre sikte. Over venstre og grovt over på de to der treff der da. Så får det ganske kraftig vind her, altså. Det skikkelig vindkule her som han får. Treffer, sterkt gjort. Da lurer jeg Ola på, noen har jo sånn klaff foran øyet så man ikke ser flaggene. Kjenner man på kroppen om det blåser mer? Altså, hvordan bestemmer man seg for hva man gjør I sånn vindforhold? Ja, det hvis du har dekket begge øyene og bare ser I ansiktet, så må du egentlig løfte hodet opp for å se. Eller I tillegg så får du da vind. Hvis nå vil du få vind I venstre kjake og kjenne at den kommer. Men hvis du ser for eksempel Johannes Tengnes Bø, da, han bruker jo ingenting. Han vil gjerne ha blikket ut og se hele tiden bildet, så han ser vimpler og kan gjøre de vurderingene uten det der. Og det jo ganske mange som bruker sånn deksel, men som helst ikke burde bruke det, tenker jeg da. Hva det du ser der ute, Hans? Start nummer 32 ble jo litt osikkerhet rundt. Kom ikke til start når den skulle. Vegard Olsrud, du ansvarlig for fluortesting eller konkurranser I Norge. Dette fluorforbudet. Hva skjedde med start nummer 32? Ja, utøveren skulle hente skia sine I smørbua, men glemte det. Så han sto på start uten ski. Så men vi lot den få lov til å gå allikevel, I og med at det første gangen vi gjør det her. Så han leverte ikke skia sine? Nei, han skulle levert skia sine 30 minutter før sin start, men han glemte det. Så han kom på start uten ski. Men kanskje kunne dere gjort noe annerledes? Nei, vi har et godt system, så det utøverens ansvar å komme med skia til rett tid. Så det nok utøveren som burde vært litt tidligere ute enn det han var her. Og så forstod jeg det slik at tida har startet når han egentlig skulle starte, så det løpende tid der? Ja, det en utøverfeil, så han får ikke noe fratrekk fra tida si. Så den startet da på start nummer 32, selv om han måtte starte litt senere? Det helt rett. Hvorfor lot dere gå likevel? Det første gangen, så vi må være litt smidige første gangen her. Men hadde det vært 20. gangen vi hadde gjort dette her, så hadde det blitt en startnekt på vedkommende. Takk. De tester jo skia på fluor før start. Hvordan det etter målgang? De skal I utgangspunktet teste ski både før og etter, så de skal være sikre på at ingen kan ha tuklet med skia mellomtida der. Melland skyter fullt på skive 19 på stående. Har ikke helt kontroll på hvordan han lå han etter liggende. Nå har vi Martin Nevland mot mål, og han ligger an til å ta teten. Har en 15-16 sekunder på Frei ute på siste måling, og vi ser at han har god tid. Han har det I underkant av minuttet. Nærmer seg svingen. Ja, dette var en annen. Dette var Isak Nikolai Hopland. Så da fikk vi feil mann til feil bilde. Men der har vi Martin Nevland. Han har 17 sekunder på seg. Dette skal gå fint. Taper nok litt på slutten mot Isak Frei, og han ender I mål 8,8 sekunder foran, og det bare å gratulere med solid innsats I sprinten her på åpningsrennet på Sjusjøen, og han har tatt ut det han har. Veldig godt gjennomført løp av Martin Nevland, og spørs om han kan melde seg på I kampen der om hvertfall I bycup og kanskje en verdenscupplass da. Ja, verdenscup blir for tykker det nivået høyt nok, men på bycup kanskje, slik jeg ser det akkurat nå, for det utrolig mange sterke norske løpere som kommer til hardt her nå, altså.
Ja, det begynner virkelig å dra seg til. Nå har vi startet med 51 inne på liggende. Starter ikke så bra. Oi, hvorfor bom det venstre der? Vi ser da. Skal vi si en trøstetreff på slutten? Ja, fire runder. Det var jo ganske greie farrel akkurat nå, altså. Hva var det som gikk galt da? Nei, det handler om å skutte inn riktig, lest vind riktig, og om du gjør god avtrekk. Det er vel det mange muligheter her til å gjøre feil. Det det som fascinerer med skiskyting og skyting, da. Det så lett å gjøre feil. Mikael Kertsmar, absolutt en spennende mann. Har du medalje fra OL i Pyeongchang? På sprinten der ble nummer 4 på fellesstarten i Østersund sist sesong som beste resultat. Skal ha muligheten på tiden til Nevland her. Kanskje det er en herreløper som sjekker han mest håp på eller mest tru på da. Fjerdeplass i fjor jo veldig nært pallen. Han slutter rast og bra her. Og bom langt opp venstre. Han måtte opp og se. Ja, eller det. Det er fort gjort å få litt sny i sikt og alt mulig. Man henter seg bra inn. En runde bare. Ja, vi får se på utgangen. Må da 150 ekstra meter i strafferunden. Uldal Espen inne og skyter fullt. Skive 13. Vet du alt dere der? Det var jo nummer 2 på testløpet Idre forrige helg, altså mot Sebbe, og det var jo bare 9 sekunder bak Sebbe i Sebastian Sabelsson Ragnestid der. Ja, det sterkt. Kertsmar gikk ut 0,6 sekunder bak Nevland, så det blir virkelig spennende å se, og vi vet jo at Kertsmar hadde en fjerdeplass fra verdenscup i fjor. Det sier jo litt om nivået Nevland leverer her i dag. Så ser vi for bakgrunnen at nå var det veldig kosting på matter, at snyværet har økt og trappet ganske mye. Vi ser på bildet her, at nå snur det mye mer enn det gjorde av de første gikk, så kan det bli tyngre, det blir helt klart tyngre farhold her nå, altså. Uldal, som jeg var inne på, feilfri skyting ut på fjerdeplass etter liggende, 24,7 sekunder bak Frey som leder der. Ja, bra serie på Johannes Villassen. Hadde dette vært en verdenscup, Ola, hadde alle valgt pulje 1 med tanke på at man frykta mer og mer snøvær utover? Ja, da måtte jeg se mer på detaljvær. Det tipper mange kunne tenkt seg godt litt ut i pulje 1 da. For det som er sagt under her avløpet, at det var litt tyngre forhold akkurat i starten, for det første kanskje 20 løpere. Så blir det litt grann av bær gli i snø, det er det jeg har fått høre om det. Men nå blir det jo bare tyngre og tyngre, hvis det fortsetter snø som jeg gjør nå. Under sånne tøffe snøforhold så vil du jo helst ha mange andre ute i løypa som måtte brøyte litt snøen for det. Ja, for det har tatt seg opp her veldig nå. Så ser vi en med en god inngang her, 8 sekunder bak inn til første skyting, Iver Sluppaug. Men det er bom her da. Oi, så kom det dessverre en grov bom til slutt da. To runder, blir litt mye det. Ja, det gjør nok det. Så nysnø med tanke på dette fluorforbudet. De var vel inne på at det var enda verre hvis det var bløt snø og møkket snø, men jo mer snøvær det er, holdt på å si, hadde det hjulpet mer med fluor hvis man hadde hatt muligheten til å bruke det nå? Ja, jeg vil tro at det er stort sett en fordel alltid å bruke fluor, da, som jeg har brukt tidligere. Det vil jeg ha brukt det i dag, regner jeg med. Nå er ikke jeg noen smøringsekspert, jeg skal ikke uttale alt for mye bakkatt av det her. Jeg vil absolutt tro det, og Ola, men du er ikke heller en smøringsekspert, så det blir jo spekulasjon da. David Sobel kommer her. God på liggende.
Han går ikke så raskt. Han har en pall fra normal distanse på Conti og Lahti I siste sesong. Da ble vi imponert, Ola. Ja, det var veldig overraskende at han klarte det. Det må jeg virkelig se. Og det ikke noe sånn voldsom åpning på Sobel her, da, ser vi. Og det uttak for det tyske laget, herrelaget her også, til World Cup. Men skyter han godt, så kan han veie opp for en del. Ja, absolutt. Og han kan også greie farger nå også. Det raskt, da ser vi. God treff her. Ja, en flott serie. Ja, fortsetter han sånn, så får vi se om han likevel kan komme seg et stykke opp på lista, til tross for at farten I sporet ikke blant de høyeste. Så det en Simon Hjelmeset Kirkeide på vei inn til første skyting, med en veldig, veldig god tid. Ja, han har gått et år med treningsarbeidet, så han veldig, veldig spent på oss. Kjørt et langt høydeopphold I Fontainebleau og I Frankrike, og han fysisk meget sterk, rapporten. Så og I bra framgang skyttemessig også. Mats Øvebø så vi I bildet, bror av trener Anders Øvebø på rekruttlandslaget. Han jo en del av det også. Her Simon Hjelmeset Kirkeide. Broren til Maren som vi så I stad fikk det trøblete på stående. En bom over der da. Kirkeide. Så en bom høyre. Så det en litt for dårlig liggserie der. Ganske greie farhøl I det jeg har skjøtt nå. Søster hadde vel 1 pluss 4, var det ikke det I sted? 5 bom totalt? Jeg hadde ikke motsatt da. 4 på ligg. Ja, jeg hadde 4 på ligg. Såpass, ja. Det var 5 til sammen I hvert fall. Det korrekt. Det tror jeg det var. Jeg jo frøst på fingrene. Hadde ikke godt nok opplegg for handskeverden, og må gjøre en jobb der. Ja, nå synes jeg det gufsent ute. Ida, du vel der ute, du også. Det gøy å være på skiskyting? Jeg ikke sikkert den hører oss. Kan den ha gått inn og slapper av litt? Det jo ikke helt dumt det heller. Flora Claude her, egentlig franskmann, byttet over til Belgia, har to andre brødre som representerer Frankrike. Nå skal vi jo etter hvert begynne å få noen av de rekrutteringslandslagsguttene inn. Vi så jo Mats Øvreby på passering 1,8, tok teten der. Spennende løper. Ja, en veldig god skytter Mats, han har sin klar styrke hatt der, med en veldig fin utvikling lagrensmessig I fjor da, og skal ha tatt steg I år også. Ja, begynner å dra seg til nå. Vi har også etter andre skyting Nevland foran Kertsmar, og ute I løypa så holder Kertsmar seg bak Nevland. Nevland øker til tjekkeren, så det tar vi jo som et godt tegn, og I mål så det Nevland foran Frey. Der enda ikke Kertsmar kommet, så det kan være at Frey også klarer å holde unna for Kertsmar. Det var en veldig god serie av Roman Rees på ligger etter stingangstiden han hadde, men han skjøtte på fullt veldig raskt på tur ut. Og lagkammeraten hans, Navrat, har startet sitt løp og går friskt I gang. Vi kan se hvordan det gikk ut fra første skyting. Roman Rees, nummer 3, 12 sekunder bak. Isak Leknes Frey. Takk. Martin Femsteinevik, Holmenkollen Biathlon vant dette showrennet I sommer sammen med Eline Grue, og det var imponerende, for der var de fleste av de beste på plass, og det var en mixkonkurranse. Han har jo gjort flere gode løp når det gjelder norske renn. I forrige sesong, hvordan skal du vise deg frem I dag? Får prøve å gjøre det samme, ti treff. Det litt mer krevende forhold I dag, men skal jeg vise meg frem, så tror jeg må ha ti treff I dag for å hevde meg. Ja, spent Einar Hedegaard som fikk sin debut da, I Holmenkollen I verdenscup siste sesong med 28. Plass på sprint og 40. Plass på jaktstart. Dere ser toppserien akkurat nå på NRK 2. Vålerenga møter Stabæk, og her kan toppserien avgjøres I dag. Synes jeg hørte Christian Nilsen sa I start.
Veldig spennende løper Einar Heddegard og var jo junior i fjor og kvalifiserte seg til verdenscup via junior-VM, men i år så han førsteårs senior og stilles litt andre krav til han. Mats Øverbø start nummer 73 har vi inne, og dere nevnte det. Han en god skytter. Ja, en rask skytter normalt sett også. Bror og trener følger med. God inngang. Begynner du her? Hallo, Kref. Alstre Fenstre, bra serie. Ja, den så jo nesten perfekt ut. Ja, det var en veldig god serie da han gjennomførte der. Skal ta en klar ledelse her, gå ut foran Frey, Kajmar og Rees, og han 10,6 sekunder foran U23-løper Frey. Kajmar godt i mål, han blir også slått av Frey vel her til slutt, ja. For Frey 8,8 bak i mål, Kajmar 10,3, og Espen Ulda, som var feilfri på liggende, inne på stålet. Ja, han det under ganske fine forhold, men startet med vond da, dessverre. Og bra her nå. Bra gjennomføring. Ser veldig konsentrert ut. Og litt urolig. Tar opp at. Jobber bra. 9-10, det bra det. Ja da, absolutt. Bra gjennomført. Men skal altså en runde i strafferunden. Det langt bort dit også, så det blir et stykke bak. Men 9-10 på standplass. Det får han ta med seg. Jakob Strevetske. Fra tjekke her. Det en løper vi vanligvis ser i World Cup, men et stykke bak inn til skyting her. Vi har kanskje ikke fått nevnt så mange ganger i dag, men det jo et utrolig sterkt startfelt her på Sjusjøen i år. Det lenge siden det har vært så mange gode nasjoner med, og kanskje spesielt på kvinnesiden hadde vi jo the best of the best. Ja, det mangler bare to nasjoner, Sverige og Frankrike, så ellers var det alle de store stjernene med. Fem bom der på verdenscupløperen. Han får et tungt løp. Ja. Det jo artig at de ønsker å komme hit. Det jo åpning på Idre også. Jeg har ikke fått sett på resultatene der, men det får vi jo kanskje ta senere i kveld og ta med oss inn i renna i morgen. Men der ligger vel svenskene selvfølgelig da. Hvem andre som der, Ola? Ja, det vel først og fremst Sverige. Jeg har faktisk fått i herreliste hvis jeg bare får opp på her, men vi får litt andre ting. Ja, det var altså Anton Ivarsson som var tullus og vant, foran Sebastian Samuelsson. Oskar Brandt nummer 3, Jesper Nelden 4, Emil Nykvist 5 og René Sartna Estland i hvert fall der. Så, ja. Du har kontroll, vet du, Ola. Justus Sterilo, som han heter, han fikk en bom her. I det start nummer 96, Vetle Ripe Paulsen, en av rekruttgutta, gjør seg klare. Plaga med sykdom i fjor, plaga med sykdom i oppkjøringen, men hadde en opptur med sølv på sprinten i NM i mars. Ellers så var det rett og slett mye sykdom i fjor. Nå håper vi at han kan få en bedre sesong i år. Jeg hadde en tung sesong i fjor, Vetle, og håper at han har fått får en bedre opplevelse i år. Går i hvert fall friskt ut her, tar noen lister da, skyting, første skyting i det Andrej Manek står klar, så det Øverby som leder foran Frey, Kajmar, Rees, Sobel, Nevland, Øygar, Uldal, Sukre, Villassen, det topp 10. På andre skyting så har vi Nevland, Kajmar, Frey, Blikra, Kalik, Uldal, Gerardsen, Vinsvoll, Sørnes, Villassen. Bommes en del og på herrerennene, det jo Sivert Gerardsen som har klart å skyte fullt hus, ellers så det litt ymse, så det blir spennende å se nå når vi får elitegutta i gang, om det flere som klarer det. Og det får vi der for Johannes Dale Skjevdal, som har gifta seg siden sist. Han den første av elitegutta som skal ut. Og Ida, nå skjønner jeg at du har kommet deg ut også. Hvordan det på din første skiskytterstart i sånt vær?
Jeg må si, med fare for å høre veldig optimistisk ut og kanskje provosere noen, jeg synes det helt nydelig. Altså, det sånn friskt og det blåser, men det nok bedre å se på enn å skyte. Men det et par minusgrader, ikke kaldt. Altså, jeg synes det helt terning av sex, altså. Ja, vi synes det nydelig at du med. Martin Uldal, klar her. Ja, en veldig rask skytter. Kontraføkt der. Midt i. Bom høyre. Og låg treff. Ja, han har vel ikke råd til det, tipper jeg. Men vi får se. Sobel inne på stående. Har vært en god sykdom på Uldal etter sommerene. Så vi får se hvordan formen er. Sobel, ja. Ligger på femteplass etter lig, men bommer en gang i hvert fall. Ja, og får to runder da. Ja, da skal det være mye til at det blir topp 10, men vi så jo på damerennet at det var mye bom. Her har vi Vebjørn Sørum, en av de som blant toppfavorittene til å ta denne ene plassen som det kjempes om her til verdenskøppen i Østersund, hvor det skal gås over to helger, men det stafetter mest første helgen, og så det tre individuelle løp siste helgen. Ja, vi står veldig klare her nede på start, og Philip Fjell Andersen, har fant du riktig ski? Ja, det sto FFA på det, så det meg, ja. Hvordan har du finhjulstilt sikte for denne vinden? Nei, lukke øya, la det stå til. Nei, man må være litt ekstra nøye i dag, være opps på vinden. Heldigvis er snøen der til hjelp å gi en liten pekning på hvordan det blåser. Hvordan følelsen i kroppen? Det nervøs, spent. Ja, det lov. Endre Strømsheim var nok veldig spent i fjor, mindre nerver i år i det han går ut med plass sikret til verdenskøp både i Østersund og i Hochfilsen. Her har vi Simon Hjelmeset Kirkeide på stående. Altså, han har jo veldig bra fart inn med to runder her da. Har. Men han har ikke råd til to bom her nå. Nå har han like mange som søster. Ja, det har vært fem runder totalt, ja. Eneste med 10 treff som jeg kan se på lista så langt, det Sivert Silsand Gerhardsen, ligger på 7. plass ut på etter andre skyting her, og i Philip Navrat. Ja. Han klarer heller ikke 10 treff i dag. Nei, da, han er ute det. To bom her, det venstre. To runder. Litt dårlig serie av Navrat. Og der går Philip Fjell Andersen ut, eneste på elitelaget som her og ikke har en sikret plass i World Cup. Ble jo ikke en avslutning han håpet på i fjor, men har jo vist at på sitt beste så han en mann vi kan se på pallen. Og vi håper at han får en god sesong i år, til tross for at bror Alexander har lagt børsa på hylla og startet med, skal vi si, det virkelige livet. I det res har muligheten til å få 10 treff. Ja, rask ut og rask her. Da ser jeg veldig bra ut, solid ut. Ja, da. Strålende, 10 treff her på Roman Rees. Dette skal vel holde. Han har et stykke å gå til passering, men jeg tror han kan overta ledelsen her, hvor Nevland leder ut fra skyting, men så må vi da tenke at han har 10 treff. Nevland har en bom og har vært raskt der ute i løypa, men har 17,7 sekunder forsprang ut på denne siste runden. Femsteinevik fyller på skive 13. Det tar vi med oss. Skal prøve å få tiden hans ut i det startnummer 106, som Johan Olav Smørdal Botten, som vant dette testløpet og virkelig har fått mye oppmerksomhet den siste uka. Og en av favorittene, også han, til å få med seg denne siste plassen til World Cup. Veldig spent på den første runden til Smørdal Botten her. Femsteinevik går nok ikke rask nok i løypa i dag, til tross for fullt hus, 44 sekunder bak ut på 13. plass. Nå, Einar Hedegaard. Det er bra her. Midt i. Og midt i. Ja, flott. Nei, nei, fullførte ikke helt siste skuttet der da. Hva betyr ikke fullføre helt? At du må se kula helt inn i blinken. At han blir litt for histig på avtrekkeren. Var det nakken igjen? Nei, ja, det kan jeg ikke tenke si, men det er i hvert fall litt for histig. Mats Øveby, nå er vi ferdig med. Ja, dette kan bli et meget godt løp i dag. Leder etter første skyting. Ja, det er flott her da. Berge blinker litt etter om vi er. Ja, flott!
Tar du på at jobber? Kom igjen. Og puste på nytt. Oi, og har litt kneskjær. Begynner å få den nå. Fort å få den nå. Nå går det mange sekunder opp på bomben. Den gir bort mange sekunder på den bomben. Den ble det da, men. Broderen fortvila. Skulle holdt på å si bare latt det skuddet gå litt før. Kjempa hardt der for å få ned det siste skuddet. Og det blir ikke lettere av å stå der så lenge. Nei, men det er god læring da. Da viser at den vil kjempe og jobber hardt. Og at den neste gang kanskje klarer å løse det enda bedre. Philip Horn bommer også her. Vi skal ta ut Øverby som tross alt leder etter første skyting. Det blir altså en runde. Horn med to bom. Tror jeg vi ser litt bort ifra akkurat nå. Er det Mats vi ser passere ut etter skytinga der? Ja, men han tok ledelsen av, vet du. 18-41-31, 9,8 foran res. Ja, Johannes Tingnes Bø, siste mann ut, står her og tar på seg skia. Første løp er få sekunder unna. Hvordan har du det? Ja, nei, nå må jeg bare rett og slett prøve å senke skuldrene. Flyte bra på skia, gjøre et godt løp. Lite nerver, trygghet på å bare gjøre det bra. Tenker du om forholdene? Nei, det forholdet er like for alle, så jeg tenker vel først og fremst på at jeg må tåle å se en bom eller to i dag, og fortsatt kunne være med oppi der, så nei, nå er vi alle spente, meg selv inkludert, så nå er det på tide å få svar på spørsmålet. Ja, vi henger oss på Tingnes Bø der. Vi så Kyn skyte feilfritt. Gå ut på en foreløpig fjerdeplass i det Paulsen er inne og skal skyte Ola. Ja, han er i gang her da. Og er bra i gang med serien sin. Det vet vi. Låg treff der. Skytter jo raskt. Og nei, så kommer det vondt der også. Jeg fullfører ikke serien helt. Det er litt for sløft altså. Jeg tror ikke Anders Øverby er en av meg i. Skal vi kalle det rekruttfeil? Ja, det er gjøre, gjennomføre serien helt. Det er ofte vi ser slike feil vi gjort. Det handler egentlig bare om at du ikke fullfører skuddet helt. Men her er kongen av skiskyting, Johannes Tingnes Bø, er i gang med sin sesong. Kan det bli en like stor jubelsesong som i fjor? Den var jo helt eventyrlig med 19 seire på øverste nivå, tre av de i VM. Han var rett og slett uslåelig etter den 12. plassen på normalen i Finland som åpningsrenn, så var han på pallen i alt han stilte i. Hvordan går det i år for Johannes Tingnes Bø her på Sjusjøen? Bare vunnet 2 av 14 renn. Johannes Dale må lade på nytt eller noe sånt her. Ja, på lagret til du blir putt et skudd. Og den treffer da. Og den har en bom venstre første. Litt sånn lurvete serie der på Dale, men en runde. Ja. Fortsatt Øverby som leder etter både første og andre skyting, men den feilen han hadde på stående og den tida han brukte kan nok koste han dyrt. Nå får vi inn Vebjørn Sørum. En god inngang her, Vebjørn Sørum. Ja, veldig god inngang, ser vi. Er jo en av dem vi har veldig høye forventninger til i dag. Tatt steg på standplass. Enormt gode siste runder har dere vært inne på, at han skal vi se opp for. Men så er det linkskyttingen som er Achilles her. Det er den han er klart for nå, da. Krysser fingrene for en god opplevelse. Nå kom det litt, kom det skikkelig vindkul, altså. Nå var den uheldig her, altså. Så vinden har ikke vært på langt, men treffer. Bra. Det finnes tre. Det er fint. Ja, imponerende her med en flott serie under tunge forhold. Vebjørn Sørum, han får tommel opp av treners Anders Øverby, og han skal gå ut i en ledelse her. Han er 2 sekunder foran lagkammerat Mats Øverby ut fra liggende, og det var imponerende. Ja, det var en kjempeserie under klart vanskeligste forhold på liggende. Det vi ser Martin Uldal i aksjon her også da. Skytter jo flott her nå, da. Ja, stopper opp litt. Urolig, ser vi. Ja, og treffer. Bra.
Bra jobbe. Den klarer ikke tiden med tanke på at han må en runde I strafferunden nå. Nå det Endre Strømsheim som inne. God inngang. Grei forhold. Jo, raskt. Å, veldig bra her da. Ja da, flott serie. Klasse av Endre Strømsheim som virkelig eksperimenterer litt når det kommer til treningsregimer. Og det har funket veldig bra så langt. Skal ut her nå. Viser seg fram. 2,5 sekunder foran Sørum. Dette rekruttlaget leverer varene her på liggende. Ja, de viser seg fram både på I sporet og på liggende skyting her, rekruttgutta. Og de godt forberedt for det rennet her også. Og de gode på å konkurrere. De liker å konkurrere, tror jeg. Ja. Det Filip Andersen litt bak på Sørin da. 5,2 bak. Han jo den som har aller mest press på seg, på elitelaget, men ikke har den plassen. Hvordan det å være I en sånn situasjon? Han kan føle vel litt at han I en forsvarsposisjon, men det gjelder jo det å snu om mentalt og hele tiden angripe. Også en god del vind da fra venstre her. Det begynner bra, ser vi. Ja, låg serie, men så kom det en bom til slutt der da. Det var litt låg tendens på serien, så vi. Ja, det var synd. Så har vi botten på vei inn til... Ja, Johannes. Ja, Johannes han åpner, skal vi si, som vanlig hardt, men var dette hardere eller mindre hardt enn det vi vant til å se? Jeg vil si helt normalt, vil jeg se. Start nummer 68 på vei mot mål. Han ligger på andre plass etter andre skyting, men han har gått veldig godt. Han har jo halsene bak seg som vel skal klare å slå dette I mål, men tar ledelsen. Da du botten inne på første skyting. Ja, bra I gang her. Og så får de bilen med bom venstre, ser vi. Og ny bom, nei, da ødelegger mye for seg her. Og kjempe bom venstre. Ja, det presset han har hatt på seg, taklet vi ikke helt det her? Nei, taklet ikke det helt tatt. Vindmessig så var det ganske stabilt I forhold, vil jeg se, derfor at det var på innskytting I dag. Dette var altså mannen som vant testløpet på tirsdag, og har virkelig fått mye oppmerksomhet både av media og av både elitelaget og rekruttlaget. Det kan jo bli for mye av det gode, men han har en mulighet til rett opp og stående, pluss på fellesstarten I morgen. Bendik Doll, beste tysker, kommer inn her. Inngangen grei, 3,6 sekunder bak Øverbøvel, som Strømsheim selvfølgelig, som leder etter første skyting. Det Lavrat ut, det fullt på stå her. Ok, da skal vi ta med han. Takk, Ola. Lavrat ut på 7. plass. Å ja, det går ikke fort, Martha. Å nei. Men det godt å følge med. Det mange å følge med på. Heldig der, Dalla. Og kant høyre, kant venstre. Men fullt hus. Klarer ikke tiden til Strømsheim. Jeg skal kanskje ikke være så langt bak. Så skal Heddegard være inne på stående skyting. Så ser jeg på Chacomel da, som altså store superstjerner for Italia. Men får en bomb her da. Og Heddegard har bomma. Ja, takk med da, Tobo. Nå blåser det vel ikke mindre? Neida, nå det ganske tøff vind her, altså, I det Tarje Bø også inne her og gjør seg klar. Nå kommer det en skikkelig vindkule her. Oi, oi, oi. Ja, nå kan Tarje Bø dra fram all erfaring han har. Jeg nærmest eldste mann I feltet. Hvor rundt du på? Takk med her. Ja, synd for Hedegard, da. Har jeg fått en bom grov høyre, ellers var det greit gjennomført der under disse farella. Øverbø I mål, og han I mål med en ledelse på 30,5 sekunder. Han nok bitter på det siste skuddet på sin stående serie, men jeg tror det kan holde til en plass ganske høyt oppe. Føler vi oss trygge på topp 10? Ja, det tør ikke jeg se nå, men... jeg tror jeg på topp 10. Stulle Holm Lægreid nå.
Vært nummer to i verdenscupen veldig mye, og sesongen i fjor var jo helt spinnvill. Det var bare at det var en som hadde en som var enda villigere. En seier, 15 pallplasser siste sesong. Men det klart, når Johannes Thingnes Bø hadde tidenes beste, så blir det vanskelig. Tarjei Bø gikk ut etter den ene bommen 21 sekunder bak etter første skyting på sjette plass, har vi nevnt det også. Vær så god, Ola. Ja, Stella får også vind fra venstre her da, men ikke så mye som Tarjei hadde. Mann som har 98% stående liggende i fjor. Høg tre første, kant. Han treffer venstre. Nå ser vi det her da. Ja da, her er fullt ut. Verdens beste liggskytter, skal vi bare... Foran til det i år også? Ja, det får vi vente og se. Johannes Thingnes Bø også på matta der allerede. Oi, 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 hvilke skiver han valgte seg? Skive 2, der har han skjøtt inn. Han klarer ikke beste tid ut, Stulla. Han legger det selv med fullt hus. Johannes klar. Se på inngangsfarten, altså. Helt enorm. Ut på femte med legger. Det er bra. Slutt jobb. Og raskt. Oi, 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 oi. Oi, oi, oi. Ja, dette blir vanskelig å slå. Han kommer til å lede med over... Ja, kanskje ikke det blir 20 sekunder, for han bruker litt grann tid inne på standplass, men en 15 sekunders ledelse allerede på fjorårets store, store mann. 17,2 sekunder er han foran ut og har en mulighet til en ny seier her på Sjusjøen. Ja, det var en imponerende serie. Det han leverte der. Vetter i forførelsen nå. Ja, nå blir det to bom på den da. Tre og faktisk. Her ser vi lista etter første skyting. Johannes Thingnes Bø, feilfri. Det de første sju her. Strømsheim, Sørum, Øverbø, Doll, Lægreid, Frey. Så følger Bø Paulsen, som vi nettopp så, og Kertsmar. Nå skal Dale Skjevdal være på vei inn med beste... Jeg er inn på matta nå, ja. Jeg er på skive 16, gjør seg klar. Johannes Thingnes Bø. Superlativene er det nesten så vi ikke har noen igjen da. Hva kan Dale Skjeldal få til? Vi kommer langt over første. Treff høyre. Og bom høyre. Og grobom høyre. Nei, ja. Det totalt frekk. Har ikke press på seg i år. Har ikke skutt feilfritt i BU eller World Cup på to år. Men her på Sjusjøen med presset på seg, så har han klart det de to siste sesongåpningene. Nå er han jo klar for World Cup. Det er ikke Vebjørn Sørum. Og han har muligheten til å legge ned en god søknad her. Ligger på tredjeplass etter første skutt. Ganske greie for akkurat nå. Her var det alt kjempegodt på stående da. Det er bra. Bytter rast. Stopper opp. Og så får den en bom venstre der da. Og ny bom, der kommer det kjapt den. Ja, ah, det litt nerver her nå, altså. To runder. Ja, vi må bare vente og se hva det holder til. Men det er som du sier, nå er det muligheter for andre. Og Øverbø har jo levert godt. Botten skjøyte seg jo litt bort i sted. Ja, absolutt. Og Strømsheim er jo allerede klar. Men skal vel snart komme inn også han til stående. Martin Uldal mot mål. Ligger på tredjeplass etter andre skyting. Bak Øverbø og Res foran Nevland. Og skal legge seg inn der også i mål. Start nummer 82. Så er Strømsheim klar. Der han er 18,9 sekunder bak. Vær så god da. Strømsheim til det første her. Så fikk vi på treff, ja. Her ser vi det. Nei, to runder der også. Dette er for dårlig under slike forhold, synes jeg. Det må jeg bare si. Hadde han en plan B her? Ja, men jeg har sett den skutt mye raskere da, men slett litt... Nei, jeg synes det jobbes litt for dårlig på stående her nå, altså. Det er jo litt det som er akilleshæren til Endre Strømsheim, med en vanvittig god stående skytter når han får skyte på automatikk og raskt, men når det ikke helt stemmer, så har han ikke noe sånn særlig plan B. Han har jo jobbet veldig med det, å få en plan B, at han klarer å kan koble over og roe seg ned når han kjenner at kroppen ikke fungerer.
Ja, det løpet til Øverbø ser også bedre og bedre ut. Øverby? Ja, absolutt. Det et kjempeløp av Mats, det må jeg si. Det han tidligere satt et steg til i løpet i år også, så det moro å se den utviklingen han har. Nærmer seg muligheten her for å gå ut, og han går ut der, og han 5,1 sekund bak. Foran Øverby da, med cirka 10 sekunder. Sørum, Strømsheim, Øverby, Res resultatet etter andre skyting så langt. Ja, så ser vi Filip Andersen på teorien. Ravning av en rask og god tonne, ser jeg her nå. Greie Farøl. Finner bra. Han slutter bra her nå. Få litt mer vind. Han treffer. Kom igjen nå. Så synd! Ja, så kom det litt kjapt det siste året en runde på, men bra jobb, synes jeg. Philip synes jeg viser litt positivitet på stående skyttinga til her nå. Ja, det liker vi. Det er krevende å stå sånn og jobbe dem inn, og det krever at du holder et høyt trykk på antrekket, og da er det en fare for at et skudd går av, sånn som du ser på Philip her på siste skuddet. Nærmer oss botten, som dessverre fikk litt mange runder på liggende, men her kommer han. Får håpe at det kan gå bedre på stående. Gutten som er fra et sted litt utenfor Nordfjord Eid. 50 minutters kjøretur fra Stryn, hvor det en del andre gode skiskyttere. Han får fine farer nå. Det er bra her nå da. Og bom opp venstre. Og bom venstre her. Det var en svart dag. Ja, 50% treff på standplass. Der det dolle vi ser. Har hatt et løft skyttmessig på stående, men nå kom det en bom. Ja, ja, en runde. Ja, fortsatt ikke mange med fullt hus her i dag. Roman Rees har klart det. Vi var inne på Gerhardsen. Sivert Sirsand Gerhardsen har klart det. Det foreløpig de med 10 treff i dag. Du skal ta Rees snart, være på vei inn til stående skyting. Ja, her ser vi den i bildet. Ja, akkurat nå det ganske greie å stå forhold, altså nå det rolig her, litt rolig. Ja, nå kom det virkelig når jeg sa det, det liksom fifter hele tiden her. Men dette en mann med rutine. Absolutt. Men utfordringen av hele karrieren har jo vært stående skjøttingen til Tarja Bø da. Har vært litt misunnelig på brorens forse der. Ja, bra gang her nå, godt. Ja. Kommer på venstre også. To runder. Ja, tre totalt på Tarja Bø. Det blir ikke noe toppløp dette her. Nei, det er vært svak skjøting, synes jeg. Tarja også. Strømsheim passerer ute på 8,1. Taper litt grann til Sørum som leder der. Ja, Bjørn Sørum er jo kjent for enorme siste runder. Da. Det er jo ikke hans. Han er virkelig god på. Kan vi få en feilfri på standplass her da, når en av verdens aller beste skyttere blant skiskytterne gjør seg klar til stående serien, Sturla Holm Lagreid. Greie Farøl. Jobber hardt her nå. Jeg får litt vind i kroppen, men jobber. Bruker tid. Ja. Står veldig lenge nå. Ja. Treffer, og Johannes er inne. Ja, da, han skytter jo 10 treff på Sturla Holm Lagreid. Hva med Tignes Bø, Ola?
Ja, han treff, første treff på andre her. Og midt i, og bom på ventre, og ja, en runde. Dette tror jeg holder uansett for Johannes Thingnes Bø. Han må en tur i strafferunden. Sturleholm Lægreid, han kan gå rett ut, og han går ut 14,5 sekunder foran Sørum. Hvordan styrkeforholdet der da med Sørum i denne superrunden? Det jo ikke forskjellen til Lægreid. Nei, jeg veldig spent på det. Det kan faktisk være mulighet av Sørum, men da det spennende å se hvordan formen til Sturle også da. Men Johannes Thingnes Bø, her ligger jo alt an til at han tar sin tredje seier her på Sjusjøen i sesongåpningen, for det må jo skje et uvel for at ikke han skal vinne dette her nå. Altså, det jo bare å si at utlendinger og alle kan grue seg nå til kommende sesong. Han i rute, kan vi rapportere nå. Ja, og blir det en like god sesong, det må vi vente og se på, men Johannes Thingnes Bø, han fortsatt verdens beste skiskytter, og her ser vi lista, leder med 27,5 sekunder på Sturleholm Lægreid med en runde mer. Vebjørn Sørum, 42 bak, Endre Strømsheim, 47 bak, og så videre. Fortsatt i mål, Øverby foran Uldal. Res. Nå kommer Vetle Rype Paulsen. Skal klare Nevland der og inn på fjerde plass. Ja. Så langt. Det en veldig bra løp av Vetle Rype Paulsen også, det må jeg se. Det en kjempeopptur for han. Så det Johannes Dahle Skjevdal, fire runder i dag, Olav. Det har i hvert fall ikke sittet på standplass. Nei, det har ikke det, og det jo stort sett har vært utfordringen for Dahle Skjevdal, da, og det fortsatt en vei å gå der. Synøve, du kan ta en liten titt på hvordan farta i langrenn har vært for Johannes Dahle Skjevdal, som går i mål der, 11,6 sekunder bak. Jeg går fort i sporet, Johannes Dahle Skjevdal, og Sørum derimot, han skal inn her og overta ledelsen, og det gjør han der, 38,2 sekunder. Det en Sørum spesial her på siste runden? Ja, det får vi svart på snart da, men dere har litt tid. Ja, jeg har litt tid hvis jeg ser fra skyting Sørum. Han har slått i Dahle Skjevdal med 0,3 sekunder på siste runden. Så, og begge de kjente for gode siste runder? Ja, men kjente for gode siste runder. Og Dahle Skjevdal har jo så langt beste langrennstid, og gikk faktisk fortere enn Johannes på midtrunden der. Så absolutt gode langrenn, det har gått. Så ser vi Benedikt Dahl der, går jo med litt sånn særegen stil. Ser ikke så elegant ut, men går av og til veldig fort. Altså han har jo veldig bra motor da, men teknisk kunne kanskje tyske laget bruke litt mer tid på teknisk trening, så jeg skulle se noe om det da. Men det ligger jo an til en pall med tre nordmenn, Bø, Lægreid, Sørum. Så Endre Strømstein på vei på mot mål der, og gått et brukbart løp i dag, synes jeg. Ja, skal holde til topp fem, tror vi. Hvis ikke han har fått det på slutten i mål der, så han 16,6 sekunder bak, så tapper 5 sekunder på de siste 900 meterne. Det jo en del. Tar jeg Bø her, med tre runder i dag. 11. Farta i sporet har jo vært grei. 12 sekunder bak lillebror på første runden, men ganske jevn med Johannes på andre. Passerer der, 16,6 bak. Litt seig over toppen her, tar jeg, men jo en sterk løpe med stor kapasitet og virkelig god til å jobbe. Sturleholm Lægreid ligger an til å bli nummer to. Igjen da, får vi si, alltid slått av Johannes Thingnes Bø. Ja, har en liten overmann der, Sturla, men han gjennomfører nok en gang et utrolig imponerende løp med 0-0, og en smart løper som pleier å være flink til å spille på egne styrker, og i dag fikk han ut maks på standplass. Sa jeg det var 17 sekunder i stad, nå var det 11, var det det? Ja, det var det. Ja, han har tapt allerede en 6 sekunder. Ja. Jeg må se det om Sturla da han gjorde på standplass, da gikk han på plan B, vet du, lang tid skjøt med sånn et-et-skuddsrytme, veldig imponerende.
Jeg litt spent på den siste runden til Johannes Thinnesbø. Gikk jo desidert fortest på første, men har tappet litt på andre. Filip Hjell Andersen I mål der, inn til foreløpig fjerde plass, 47,1 bak med to runder. En av disse altså, som kjemper om denne plassen til World Cup. Akkurat nå ligger Sørum veldig godt an etter dag 1. Så... Så passerte jo Johannes på passeringen der et halvt minutt foran Lægreid, så det virker jo som han helt bra likevel. Dessverre på mange bom på standplass I dag, for det holdt oss I den store snakkisen denne uka. Johan Olav Smørdal Botten, 3+2, det holder ikke I dette selskapet. Og det jo selvfølgelig kjedelig at han vet han har det toppnivået inne, slo Johannes Thingnes Bø for blir det 5 dager siden. I dag blir det et lite stykke ned på lista. Her kommer båten under broa I snøværet og matrestiret. Men vi skal se opp for han også I morgen. Da det fellesstart. Det nye muligheter. Og ser du her, altså han har jo 5 bom, men han jo bare litt over minuttet bak, så det viser jo at han har gått veldig, veldig fort på ski. Ja, kapasiteten I løypa det ingenting å si på. Går han inn topp 10 på så langt, det gjør han inn på 9. plass, så skal han beskyves et par plasser ned med 3 kanskje også med Bø og Lægreid. Bendik Doll skal vel også dytte han ut av topp 10. Doll med 9 treff I dag. Tre mann da som klarer fullt hus på dagens sprint. På kvinnesiden var det bare en. Hva synes du om det, Ola? Nei, altså det jeg vil si at herrene hadde I hvert fall bedre forhold enn damene, men klart det var jo krevende forhold her I dag, men jeg tror det en god del flere som skulle tult hvis det hadde vært på World Cup-nivå, men klart det første rennet, litt ekstra nerver, ekstra spenning, så det helt greit. Spennende å se I hvert fall fellesstartet I morgen. Tarjei Bø, som vant ene rennet her I fjor, vinner ikke I dag. Blir slått av et par av rekrutgutta også, skal vel inn på foreløpig tredjeplass her I mål med sine 3 runder. Så har det vært en god dag I sporet likevel for Tarjei Bø, 23,4 sekunder bak I mål. Ikke helt et oppløp for Tarjei, men han jo som alltid solid. Sturle Holm Lægreid, supersolid på standplass, og en av 3 som klarer 10 treff I tunge og varierende vanskelig forhold på Sjusjøen. Ser ut til å igjen og bli nummer 2 bak Johannes Thingnes Bø, men han også I rute. Og spørsmålet om han I løpet av sesongen endelig klarer å komme seg til topps I World Cup sammenlagt. Sturle, han sliter her, han sliter, men han klarer det. Oi, oi, oi. Det var 16 sekunder han tappte det totalt, tror jeg. Ja, det var tøft opp på sittrunden, det var det. Der har det noe han jobbet med utover vinteren. Her det en som tar det helt piano og hilser litt på publikum, for dette mannen som vinner sprinten på Sjusjøen. Han kommer til å vinne foran Sturle Holm Lægreid og Vebjørn Sørum. Rett og slett imponerende 9 treff her I snøkavet I dag, og viser hvem som best igjen Johannes Thingnes Bø, og hva betyr dette før sesongen? Det noen som kan klare å nærme seg denne mann når han I form allerede nå? Vinner med 21,4 sekunder men tar det altså ganske rolig på slutten. Det blir Johannes Thingnes Bø, Sturla Holm Lægreid og Vebjørn Sørum som skal på pallen. Endre Strømsheim, Tarjei Bø og Mats Øverby også topp 6. Så det holdt dette topp 10-løp for Øverby som jobbet veldig med den siste blinken. Men det bare å gratulere Johannes Thingnes Bø. Akkurat der han hører hjemme. Tommaso Giacomel fra Italia. 4 runder I dag. Og det var skuffende løp. Så langt bak.
Ja, der har han tenkt på, tror jeg. Du har jo nevnt at han kan være en av utfordrerne til Johannes Thingnes Bø inn mot OL i 2026. Ja, det sagt, for han en ung løper, en løper som da kan har hans mye større utviklingspotensial enn veldig mange andre, i hvert fall lenge til om, og, men det han gjør her veldig skuffende. Dag nummer en på Sjusjøen over, resultatet i boks, og som vi trodde, Johannes Thingnes Bø, han slår til igjen. Vinner foran Sturle Holm Lægreid, Vebjørn Sørum, Endre Strømsheim, Tarje Bø, Mats Øverby, Benedikt Doll, Philip Fjell Andersen, Johannes Dale Skjevdal og Martin Uldal. Så følger Roman Rees, Vette Rype Paulsen, Johan Olav Smørdal Botten, Nevland, Frey, Kertsmar, Blikra, Navra, Thorn, Hedegaard topp 20. Giacomel der altså, kom inn på var det 23. plass. Og dette de som ender topp 40 i dag. Og mannen med 10 treff, Gerhardsen, kommer på 36. plass.